Norrland. Hva har vi hese i fela? Jo, hova stórar innanhuses moner mellom landene, så de kjent for å være vel mentar, velfærda tjoer. Land har alle borgare, utan til sosialan status, har en rødt i samfunnet, og har rett til som og velfærda veitingar, og hette møvlet til øll rinda skatt i felagskassan. Gransking viser at med den rikaste landene i heimen det de javnaste landene som klarar seg best, samt nästan öllum parametron for livsgøsko. Javnarflokkeren var stående over 1925, vi tog endamålet av javna virene ut i samfelagen. Tjøkken årene nekve sikra vunner hessen økje, og i det teljes vi med den javnaste land i heimen. Men enn vi ikke kommet mål. Så framvis folk i okra rika landet som har trupult ved å få endene å røkke sammen. Hvor så lengt vi så kommet? Jo, ein hottur mata javnain i samfunnet sånevnta Gini-tale. Öll hava somo inntøk i tale 0, og hever eitt huske alle inntøkna i tale 100. Som graferen viser, vaks ojavnen i samfunnet under senaste samgången. Fra en Gini-tale av 21,6 til en Gini-tale av 23,3 i 2015. Nutjaste tølene fra 2016, og vi suttja sittande samgånga longo etter 1 åre minka i ojavnan månande. Og siden 2016 det flere avtøksetter versk til tess av minka ojavnan enn meira. Til dømes av barnafamiljer, lesande, pensjonister og fyrtidspensjonister finner månande meira av livet fire. Tøy vantar vi at tølene som viser hvordan jant samfunnet være enn hoaligere at de atter være dagført. Her som vil jeg vite, framhaldande virka 4. Til fralsa, javnrata og samhalsfasta samfunnet, det rom for i øtlund av livet og virka.